og så går starten. Der kommer det i gang. Og det er Schumacher som tar teten foran Frensen, og Villeneuve tar Ralf. Jeg har med Atle Gulbrandsen i dag og si litt om forholdene som var under kvalifiseringen i går. Ja, det hadde jo regnet veldig mye rett før kvalifiseringen, og så sluttet det å regne, og banen begynte å tørke opp, og det medførte at de beste tidene de kom helt til slutt. Da kommer feltet uten Tord Linderud og uten Thomas Ski, som er sparket fra Alfa Romeo-teamet. Men det er Tommy Rustad i pole position, siden av seg Hubert Berg, og det er Tommy som tar starten. Jeg skal nå ta dere med på en runde rundt denne 3,7 kilometer lange og fantastiske racerbanen her i Mo i Rana. Arctic Circle Raceway heter den. Vi skulle jo helst ha kjørt en super touringbil, sånn som de kjører med i STCC. Men dere vet, man låner vel ikke bort en bil til nesten 2 millioner kroner til hvem som helst. Men jeg har fått låne hjelmen til Tommy Rustad, en Neon Racer, og den går faktisk ikke så veldig sakte rundt denne banen den heller. Og så er det ut på langsiden, og her går vi opp i 200 km i timen, og så er det bremse. Ja, bremse takk, jeg sa at vi skulle bremse. Da skal Atle Gulbrandsen sette seg inn i bilen til Henning Solberg. Han skal kjøre løypa, og gruer du deg? Nei, Henning Solberg, han er suveren norgesmester i rally, så jeg gleder meg, jeg er trygg. Joakim Kom hadde fortsatt en teoretisk mulighet til å vinne VM, men her i Italia hadde han ingen sjanse. Subarus Pirelli-dekk gjør det bra på grus, men på asfalten henger de ikke med. Det er to SS1, og du leder med 2 sekunder. Klarer du det her, Roar? Det ser ut å holde akkurat, det. Martin har fordelt innerspor, bare håper han ikke bremser for sent. Dette er jo hans egen sving. Det er mange av oss som har drømt om de raske bilene og alle glamouren i Formel 1. Montoya til høyre. Ralf Schumacher til venstre. Og der er løpet i gang, og det er en bra start av Montoya. Schumacher og Räikkönen! We're on our way here. We're going down there. We're supposed to go there and we're on our way here. Oh, sex. No, we'll go. Oh, there's six. There's still six. Jeg håper det blir lettet nå, for utifra naturen på de bildene der, så tyder det på at det var Australia, det samme som du svarte. Ja. Ja. Nå må jeg passe meg, for nå får jeg sikkert kjeft, men jeg har litt tro på Henning, for jeg tror ikke du har god nok dekk i morgen. Nei, det er det vi kommer inn på igjen, dekken, men det er som vi sa, vi får kjøre med det vi har. Toppfarten får vi jo ikke teste her på landeveien i Italia, men vi kan teste ut en 0-100 som skal ta 3,2 sekunder. Der står bilen i første gir, og så er det full gas. Og der har vi 60, og der har vi 100! Hei og hjertelig velkommen til Viasat Sports helt nye rallystudio. Biløp handler om instinkt, og de gjeveste biløpene som finnes i dag er Grand Prix-løpene i Formel 1. Jeg er Geir Bustangskogen sammen med reselegendene Vakli Ulbrandsen og Harald Bredebil. Og vi har aldri sett en konkurranse som dette før. Jeg tror Francesco Bernoulli tar en tidlig ledelse. Og med en rekke teknisk krevende kurve langs hele traséen, så tror jeg biler som Spanias Miguel Camino kan vinne litt av regn. Men neppe nok lider Francesco å stikke av med en lekende lett seier i dag. Nei, gi deg det bare av nå. Du glemmer den viktigste faktoren her, nemlig grusdelen i begynnelsen av løypa. Grusen skal jo være den store utjevneren i dette løpet. Og vi er tilbake i siste runde av Indianapolis 500. Lass avanserer i feltet. Den unge franske kanadieren har gjort et imponerende inntrykk under sin debut her i Indianapolis. Gjennom alle mine år med motorsport har jeg aldri sett en fører med så mye rått talent. Men hva er dette? Ut fra intet. Skruser en ny kommer opp mot gass. Han eter seg gjennom feltet. Og nedover langsiden. Han går opp på fjerde plass. Tredje. Over andre. Han går opp på utsiden i det de nærmer seg mål. Og det ser ut som vinneren blir. I dag er Viasat Motor på Rudskogen for å møte ingen ringere enn Kimi Räikkönen. Velkommen til kommentatorboksen til Viasat Motor her i Singapore. Velkommen til Monaco. Vi er på Suzuka i Japan. For meg i hvert fall så er Formel 1 helt naturlig. Det er en selvfølge at det er det som er den sporten jeg er mest interessert i.